Programmet presenteres av underholdningsportalen Maxdome.no. Det var mye fint der. Kom her da. Jeg synes vi tar den lenger. Du skulle hørt på meg. Det var... Jeg hadde en plan i hodet med Greg på middelen ut. Jeg har et inntrykk at du faktisk tenkte riktig, Lasse, for en gang skyld. Vi kan se på reprisen her. Jeg så på deg litt og slik, og så du ble over. Det var så jævlig fett at du prater for meg. Jeg måtte være vinner her. Ja, takk. Da